Hei sånn, mitt navn er Mikael, og velkommen tilbake til en helt ny video. I dag er det litt sånn pratevideo, kan man si. Der, ja, jeg skal snakke litt om sommerferien som kommer nå. Det begynner å bli sol ut, og vi satser på at den holder seg i god stund nå. Jeg la ut også et bilde på Instagram, så sjekk ut det. Der jeg skrev litt om akkurat det samme. Hvis du ikke vet hva linken min eller Instagramen min er, så er det i beskrivelsen. Forrige gang jeg var på skolen var 4. mai, tror jeg. Nei, det var jeg ikke, da var jeg i Riga. Siste skoledag for meg var 4. mai. Jeg var ikke på den dagen, fordi jeg var i Riga da. Så etter det så har jeg egentlig hatt eksamensforberedelser helt fram til nå. På torsdagen i uka som var nå, så hadde jeg første eksamen av to. Det var matte, og så på onsdagen nå så har jeg fysikk. Og etter onsdagen så har jeg sommerferie. Det er da 1. juni, og ja. Det er godt, kan man si. Jeg gleder meg til det. Men uansett, etter det, så er det en måneds tid til noe annet skjer, sånn, i hvert fall som jeg har planlagt da, i sommerferien. Jeg kommer sikkert til å henge med venner, dra i byen, og spille fotball, volleyball, hva noe enn det er. Kanskje jeg gjør noen vlogger fra det, vi får se. Men uansett, den cirka en måneds tid, det er først, altså 7. juli, eller i starten av juli, jeg kan få svar om jeg kommer inn på Vesterdals. Etter det, hvis jeg da kommer inn, så er det noe planlegging og ditten og datten og flytting og alt sånt ned til Oslo. Men den 9. juli så drar jeg til syden, altså i Frankrike, i Sør-Frankrike, i Antibes. Jeg kan legge et kart hvor Antibes er. Bare, jeg satser på at jeg husker det i redigeringen. Men uansett. Jeg skal prøve å vlogge så mye som mulig fra Frankrike. Vi får se, jeg vet ikke akkurat helt. Men uansett, jeg blir vel der, jeg husker ikke akkurat hvor lenge vi blir, men det begynner jo å nærme seg slutten av juli da, tror jeg. Altså, litt i 20. eller noe sånt, jeg er veldig usikker på når vi kommer hjem. Og da er det jo egentlig bare fortsatt å forberede seg til å flytte til Oslo. For hvis man starter jo på skolen sånn cirka midten av august, tror jeg. Jeg vet egentlig ikke helt, men som regel så starter man i midten av august. Og så da er det jo flytting og ditten og datten, som jeg sa tidligere, ja, egentlig bare forberede seg til Oslo. Jeg skal ikke på noen fotballcup eller noe sånt, fordi jeg spiller jo på A-laget nå, og der er liksom en av de yngste som er der, og de andre er jo litt sånn eldre, de er liksom voksne. Så de har jo familie og ditten og datten, de skal jo dit og dit på ferie. Og det ble veldig krasjutskap på en reisekøp, og det er ikke noe liksom sånn køp. Sånn som for eksempel da vi var på Dana-køp med juniorlaget. Så det er egentlig ikke så veldig mye som skjer i sommerferien min. Men hvis du har lyst til å legge en kommentar om hva du skal i din sommerferie, så har jeg satt utrolig stor pris på det. Men det var egentlig det for videoen her, tror jeg. Hvis du har likt det, setter jeg utrolig stor pris på det. Trykk like på videoen, abonner på kanalen min. Gjerne del videoen med kompiser og sånn, og ja. Husk å sjekke ut min Instagram, Snapchat, Twitter og Facebook i beskrivelsen. Så ja, husk vloggkanalen min også. Ja, da snakkes vi nå. Det her var Mikkel Kjelstad. Ha det bra!